Har Gud forkastet Israel? Mange mener det, mange hevder det, og vi sliter jo i dag med også de tonene som får egentlig i dag et veldig sterkt fotfeste inn i frikirkeligheten, som var utenkt for en del år tilbake. Vi kaller det for preterisme. Men nå skal vi slå opp vår Bibel i Jeremias, og så skal vi lese en veldig kjent beretning. Og der vet du, når det gjelder Bibelen, så kan du tolke den på 3 forskjellige måter. Du kan tolke Bibelen historisk, og mange gjør det. Og du kan tolke Bibelen profetisk, og det får du greie på litt i formiddag. Og så kan du tolke Bibelen åndelig. Og alle de 3 sidene er viktige, både den historiske siden med alle de interessante faktaene. Det er veldig viktig med den profetiske siden, med alt det som vi ser er oppfylt, og det som ligger foran. Og tenk på det, 80% av alle profetiene som gjelder Israel, de er oppfylt i dag. Og Gud skal sørge for de 20 siste. Og så finner du også det interessante, så har du en åndelig side. Men det blir veldig feil hvis vi bare tolker profetiene åndelig. Og det er noe av det som er preterismens store feil. Det er det at alt som gjelder Israel tolkes det åndelig. Åpenbaringsboken blir bare sett åndelig. Og dermed så blir det ikke plass for Israel og alle løftene som gjelder dette folket. Nå skal jeg lese en hendelse som mange tolker bare åndelig. Men Gud talte direkte i det vi nå leser til folket sitt. Og det står i Jeremias, det 18. kapittel, og fra vers 1. Dette er det ord som kom til Jeremia fra Herren. Stå opp, gå ned til pottemakerens hus, der vil jeg la deg høre mine ord. Jeg gikk da ned til pottemakerens hus, og se, han gjorde sitt arbeid på dreieskiven. Og det karet som han gjorde av leire ble mislykket i pottemakerens hånd. Da gjorde han det om igjen til et annet kar, slik han ville ha det. Og så sier han, og Herrens ord kom til meg, og det lød så. Skulle ikke jeg kunne gjøre med dere, menigheten? Der står Israels hus, som denne pottemakeren, sier Herren. Se, som leiren er i pottemakerens hånd, slik er dere i min hånd, Israels hus. Amen. Vi møter bildet av en pottemaker. Han er fagmann. Vi møter bildet av en leire, det er produktet som arbeides med. Og vi møter bildet av en dreieskive, og det er redskapet som pottemakeren bruker. For 1 måned siden så var vi oppe ved Al-Moreh, oppe i Samaria, oppe ved Silo. Og i Silo var det første tempelet sto, eller tabernaklet. Når de kom fra Egypten, så kom de inn i Silo. Og der i Silo så sitter det en ung jente. Ser hun for meg, tok bilde av henne. Og denne unge jenta var vel 22-23 år, tenker jeg. Og så satt hun der med dreieskiven. Så hadde hun lerklumpen. Og så tok jeg bilde. Så sa jeg til gruppa, se nå på henne. Hun er ikke skolejente som just har begynt med dette. Se, hun er fagmann. Og så satte hun i gang dreieskiven. Og så tok hun lerklumpen, hun hadde knadd en del, og plasserte midt på dreieskiven. Så sa jeg, se på hendene. Og så begynte hun med hendene å forme denne lerklumpen. Og den ble finere og finere, steg mer og mer til en flott vase, som hun broderte inn noe mønster i også. Hun var fagmann. Som leiren er i pottemakerens hånd, slik er dere i min hånd. Jeg skal si Gud har brukt mye nåde på dette folket. Det begynte når han tok ut Abraham, fikk kall, og det kallet Abraham fikk var et kall av nåde. Og når Gud kalte Abraham ut, så var det en utvelgelse. Han så et kar.
han skulle bruke. Og når du ser på Abraham, som vi kaller for de troendes far, 2 ganger holdt han på å miste kona si. Han sa det var søstre, egentlig så var det sant, og var egentlig halvsøster hans. Så det var jo greit. Men det var jo også hustruen hans. Men allikevel, at han sviktet gang etter gang, så står Abraham som det lysende eksempel på at han er et bilde på troen som seiret igjennom alt, de troendes far. Når du ser på Jakob, jeg skal si Gud måtte arbeide mye med Jakob. Denne lurendreieren. Og denne mannen det er jo sånn med Herren. Jakob var en luring, og så tar Gud og plasserer han hos en annen luring. Han som ble svigerfaren Laban. Og de to der, de drev og lurte hverandre. Og de slipte hverandre. Og Jakob han tjente i 7 år og trodde han fikk Rakel, og så våkna han opp om morgenen, så har han fått Lea. Og det var ikke til å le av, skal jeg si det. Og så måtte han tjene i 7 år til for Rakel. Og så tjente han i 6 år til for budskapen. Og Jakob ble en veldig velstående mann. Og så lurte han seg fra svigerfar sin. Han liksom lista seg fra han. Og så oppdaget svigerfaren det, og så satt han etter han. Og så hadde de et oppgjør. Og det oppgjør de hadde, det er et veldig flott bilde på Golgata. For du leser der at de laget en stenrøs. Og denne steinrøysa som de laget, fikk de beskjed om. Aldri skulle Laban gå til Jakob på å besøke sviger, døtrene og barnebarna med ondt i sinne. Da skulle han legge det der ved steinrøysa. Og Jakob skulle heller ikke dra tilbake til Laban, svigerfar sin, med ondt i sinne og si at du var ikke så veldig snill når jeg var der. Han skulle legge det med steinrøysa. Hva er den steinrøysa et bilde på? Golgata. Det er der du må legge det ned. Der måtte Jakob og Laban ta et oppgjør, både med bitterhet, med skuffelser, med lurendreierhet. Alt det de hadde drevet som ikke var rett, de la det ved steinrøysa. Og det er veldig godt. Vi har et sted som heter Golgata og korset. Så leser du om Moses. Moses' fødsel var jo et under. Redningen var et under. Oppveksten var et under. 40 år skolegang hos farao. Den beste utdannelse. 40 år i ørken hvor Gud tok han i skole. Da var det skikkelig høyskole. Og så er det noen som sier når de blir pensjonister, ja, nå kan jeg trekke inn labbene, og så kan jeg sitte bare og nyte mitt otium. Men vet du hva? Jeg vet ikke om jeg nevnte sist jeg var her, men jeg er ikke redd for å nevne det igjen i tilfelle. Det er 2 ord du ikke finner på hebraisk på grunnteksten. Det ene er tilfeldig, eller tilfeldighet. Det er ingenting som er tilfeldig. Det andre ordet ikke du finner på hebraisk og i grunnteksten er pensjonist. Det finnes ikke noe som heter pensjonist i Guds rike. Så her må du bare stå på. Jeg har en god venn som har vært sogneprest. Og jeg traff ham på hjemplassen. Jeg drev og dykket. Så sa han, hva driver du med? Jeg pastor, sa jeg. Ja, han var prest. Sogneprest. Ja, det er det jeg nå, sa jeg. Drev og dykket. Nå er jeg også sogneprest. Dykket nede, vet du. Men denne sognepresten, når han gikk av med pensjon, så sier han noe veldig flott. Nå, sa han, jeg er gått av som sogneprest. Men skal du høre, nå har jeg fått en enda bedre tjeneste. Jeg har gått inn i forbønnens tjeneste, sa han,
på full tid. På full tid. Og det er veldig flott. Og tenk på dette folket, alle undrene i Egypten, som de opplevde. Men hva ble redningen for dette folket når de skulle ut av Egypten? Det var lammet. Det var lammet som ble redningen. Hva ble redningen for deg og meg? Det var lammet. Jesus, Guds sønns, som kom ned som lammet og kjøpte deg og meg tilbake til Gud med sitt blod. Og dette folket fikk oppleve havet delte seg. De fikk oppleve manna fra himmelen. Og så står det så fint i Romerbrevet 9, vers 21, har ikke pottemakeren makt over leiren? Det er jo det han har. Så han har samme deig kan lage et kar til ære, og så står det noe som ikke er helt rett. Og et annet til vanære. Det er feil oversettelse. Gud lager ingenting til vanære. Det er rett det skulle ha stått. Han lager et kar til ære, og et annet til mindre ære. Det er forskjell på kar. Noen har litt mer fremskutt posisjon. Og da er det viktig å understreke, pottemakeren arbeider med dette karet, og Gud har jobbet med dette folket. Skulle ikke jeg gjøre med det Israels hus, som denne pottemakeren sier Herren, se som leiren er i pottemakerens hånd, slik er dere i min hånd, Israels hus. Men så har du en dobbel parallell i Skriften. Du har full anledning til å anvende dette, at det kan mislykkes i livet ditt. Men han gjør det om igjen. Det gjorde han med Peter. Han sviktet. Og han sviktet der ypperste prestens gård. Han sviktet når han ville dra tilbake til fiskebåten. Og det var ikke bare det at Peter dro tilbake og bestemte seg. Jeg går tilbake til det gamle fiskeryrket. Men han dro 6 andre med seg. Over halve disippelflokken fulgte Peter. Og den morgen så sto Jesus på stranden, så sa han, barn, har dere fisk? Det hadde jeg aldri sagt. Så helliggjort hadde jeg aldri vært. Hadde Peter sagt, nei, vi har ikke fått noen ting, så hadde jeg sagt, det har dere godt av. Det er til pass for dere. Det er på feil plass. Men Jesus var ikke sånn. Han sa, kast garn ut på høyre side. Ja, men vi har strevet hele natten, ikke fått noe. Men, sier Peter, på ditt ord. Og så fanget de en stor mengde. Og da er det Jesus må ta Peter i konfirmasjon. Og det å konfirmere er av det engelske ordet som heter confirm, og det betyr bekrefte. Og da er det Jesus stiller han 3 spørsmål. Elsker du meg mer enn disse? Ja, sier Peter, du vet jeg har deg kjær. Fø mine lam, sier Jesus. Det er det du er kalt til. Så spør han andre gang, Simon Jonas' sønn, elsker du meg? Ja, sier Peter, du vet jeg har deg kjær. Vokt mine får. Men når Jesus 3. gangen sier, Simon Jonas' sønn, elsker du meg? Da er det liksom Peter skvettet til 3 ganger det samme spørsmålet. Og så ransaker han seg selv. Jeg svikta jo ypperste prestens gård. Jeg dro jo nå tilbake til fiskebåten. Og så sier Peter det forløsende. Herre, du vet alt. Du vet alt, sier han. Da er det Jesus sier, fø mine får. Det er det du er kalt til. Siden dro ikke Peter tilbake til fiskebåten. Har Gud forkastet sitt folk? Nei. Vi kan understreke hva det står, at det ligger et dekke over dette folket. Og det taler 2. Korinterbrev 3 om, at når Moses leser de leser den gamle pakt, så blir dette dekket liggende. De ser det ikke. For sier han der i 2. Korinterbrev 3, vers 14, siste linja, det er bare i Kristus at dette dekket blir borte. Og nå skal du høre.
Hvorfor ser ikke jødene Jesus som deres Messias? I den norske kirke og en del andre kirkesamfunn så følger de tekstrekkene. Sånn gjør de også i synagogen i Israel. De har satt opp tekstrekker. Og alle tekstrekkene som de leser i synagogen, de er kjemisk fri for referanse til Jesus som Messias. Derfor ser de det ikke. Skal du høre? Det var en dame som kom inn i en messiansk menighet. Og var fascinert når hun så andre jøder som kunne vitne at de hadde møtt Messias. Og du vet, der står jøder krever tegn. Og grekere søker visdom. Hva er det største tegnet for en jøde? Det er når han møter en annen jøde som sier, jeg har møtt Messias. Og så sier da pastoren, som var araber i denne messianske menigheten, så sier han, les, og så slo han opp Jesaja 53. Og så begynte denne dama å lese. Og når hun begynte å lese og las, men han er såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Straffen vår ble lagt på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Hvem taler dette om, utbryter hun? Det er Jeshua Messias. Jesus Messias på norsk. Og så begynte tårene å renne, så sa hun, hvorfor har ingen fortalt meg dette før? Og så la oss videre, vi får alle vil som får, vi venter oss hver til sin vei, men Herren lot vårs alles misgjerninger ramme ham. Og så rann tårene, kan jeg møte denne Messias, sa hun? Ja, sa de. Han er også for oss. Først og fremst for oss. For evangeliet er Guds kraft til frelse, for jøde først, og så for greker. Og vet du hva? Denne dama her, hun ble hjertefrelst, og ble en brann, en ildfakkel for Jesus. Hele familien og slekta er i dag frelst. Hun ble virkelig tent i brann som aldri før, og vitne for kollegene og fortelle, jeg har møtt Messias. Det er det de messianske jødene gjør. De er ikke så veldig opptatt av grensene, men de er opptatt av folkemått må få møte Jesus. Skal jeg ta deg med nå til Romerbrevet til slutt? Der er det 7 ting jeg vil understreke for deg, som du skal notere. Romerbrevet 11. Ved Romerne 9 taler om Israel i går. De hadde herligheten, paktene, gudstjenesten, løftene og så videre. Romerbrevet 10 taler om Israel i dag, og Romerbrevet 11 taler om Israel i morgen. Så sier han i Romerne 11 vers 1, har da Gud forkastet sitt folk? Og da må du huske på, alt er snudd på hodet i dag. Når du leser Apostelens gjerninger 15, det store apostelmøtet, hva skjedde der? Da hadde de et oppgjør der i Jerusalem, om hedningene skulle høre med. Og i dag har de snudd alt på hodet, og mener, hører virkelig jødene med? Eller har ikke menigheten har jo overtatt alle løftene, hører vi i dag, som gjelder Israel. Det er en løgn. Intet mindre enn en gedigen løgn. For menigheten har ikke overtatt noen løfter som gjelder Israel. Derfor er det viktig å være klar over, la Israel være Israel i Bibelen, og menigheten menigheten. Men i Kristus, der er jøde og hedning stilt likt. Det er Guds menighet. Og da sier han videre i vers 11, Romerne 11, har de snublet for at de skulle falle? Langt derifra. Og så bør vi takke Gud på det neste som står. Ved deres fall så kom frelsen til oss hedninger, for å vekke Israel til nidkjærhet. Og så det første i vers 12. Hvis deres fall er blitt til en rikdom for verden, og er deres fåtallighet blitt til en rikdom for hedningene, hvor meget mer det er deres fulltallighet. La du merke til det? Fallet vet vi, men Gud skal ta seg av det igjen. Fulltalligheten. Det var det første. Det andre, i vers 15, der taler han om forkastelse, og så taler han om antagelse.
Hva sier han? Er verden blitt forlikt med Gud ved deres forkastelse? Hva annet vil det da bli enn deres antagelse bli en liv av døde? De forkastet, men det skal bli en antagelse, liv av døde. Det tredje, du leser fra vers 23, de ble avbrutt. Men så sier han i den siste linje av vers 23, Gud er mektig til å pode dem inn igjen. Amen, skulle du ha ropt nå. Han skal pode det inn igjen. Og det fjerde i vers 25, der kommer han inn på forherdelse, men så sier han også om frelse. For nå er det forherdelse over dette folket, men de skal bli frelst. Og så har du det femte i vers 26, hvordan han skal rydde bort ugudelighet fra Jakob. Han skal rydde bort ugudelighet. Når du kommer ned til Jerusalem i dag, når du kommer ned til Tel Aviv, det er mye synd og fordervelighet å se, men han skal rydde bort ugudelighet. Det er han, Jesus Messias, som skal gjøre det. Og så det sjette i vers 28, når det gjelder evangeliet, de er blitt fiender for deres skyld, men når det gjelder utvelgelsen, er de elsket for fedrenes skyld. Fiender, men elsket. Og så det syvende. I vers 30, siste linja, de har vært ulydige, og vers 31, siste linja, de skal få miskunn. De har vært ulydige, men de skal få miskunn. Så vi har løftet om fulltallighet, antagelse, innpoding igjen, frelse, syndenes forlatelse, de er elsket, og løftet om at de skal få miskunn. Og da er det veldig godt å kunne understreke, som det står i dette kapitlet, det er roten som bærer oss. Det er Kristus som bærer oss. Og derfor skal vi passe oss og ikke være hovmodige. Og derfor understreker han dette. Vær ikke overmodige, sier han til oss hedninger. Og tenk hvor mye overmodigheter har vært også i Guds menighet. Vær ikke overmodig, for Gud er mektig til å pode dem inn igjen, og det er det han skal gjøre. Kunne jeg ha sagt mye mer? Går vi tilbake der vi begynte. Gå ned til pottemaken. Bilde på Israel. Men så vil jeg også avslutte med pottemakeren, leiren. Hvordan er det med deg og meg i formiddag? Det kan være du opplever at det har mislykkes i livet ditt. Og det kan mislykkes. Og vi kan tenke, når vi tenker på lese gjennom Bibelen, der står jo om Demas, han forlot meg. Det mislyktes. For Demas fikk kjærlighet til den nuværende verden. Du leser menigheten i Efesus. De hadde ikke mistet, men de hadde forlatt den første kjærligheten. Uansett så er det forskjellige tider i livet. Det er tider hvor det kan være tungt når det gjelder barna. Og jeg er blitt 60 år nå, og har over 40 år som forkynner. Mange av de årene som pastor. Jeg vet også at det er forskjellige tider i menneskelivet. Det er tider hvor du går gjennom sorg, som vi har hørt om i formiddag. Det er tider hvor du kan oppleve at det kan være vanskelig også i ekteskapet. Det er tider hvor det kan være ting som kommer inn som gjør det vanskelig. Men uansett hvordan din situasjon er, han vil igjen ta seg av deg og meg. Han tar oss igjen og igjen på slipeskiven. Sånn som han har gjort med dette folket. Og jo mer jeg studerer det profetiske ordet, jo mer jeg studerer også på dette folket i Israel, og jeg tenker på hvor mye nåde Gud har spandert på dette folket som har vendt han ryggen gang etter gang, og så er han enda ikke ferdig med dem, da tenker jeg på deg og meg. Hvis han er så nådig med dette folket, hvor veldig nådig er han ikke da mot oss?
Og så vil jeg til slutt si til deg, uansett hva som er skjedd i livet ditt. I min ungdom så var jeg med på en del sørlandsmesterskap. Jeg var ikke så aller verst i friidrett. Løp var liksom min spesialitet, men også lengde. Høyde kunne jeg også, men det var ikke min sterke greie. Når vi drev både 60 og 100 meter, det gjaldt å ha en god start. Hadde du tjuvstartet, fikk du en advarsel. Det ble ingen omstart hvis du fikk den andre. Det er bare ett sted du kan begynne om igjen. Det er hos Jesus. Og så gjør han karet til det han vil ha det. Så kan det være du kjenner med deg selv, det skulle ha vært litt annerledes med meg. Han tar deg og meg på slipeskiven igjen. Og så gjør han det til det karet han vil ha. Så ber vi, Herre. Du som har spandert så mye nåde på ditt folk Israel. Du som har tatt det igjen og igjen opp på slipeskiven. Du som har jobbet igjen og igjen med de, Herre. Takk at du gir ingen opp. Takk at det finnes ingen håpløse tilfeller hos deg, Herre. Skal du velsigne hver eneste en som er her inne i denne formiddagsstunden. Takk at du bryr deg om oss alle sammen. Velsign hver eneste en med mye nåde. Styrk den enkelte i troen. Og så løfter du vår trosblikk, Herre. Og så får vi kjenne. Du har sagt du vil være med alle dager. Og det gjelder alle slags dager. Og vi kan erkjenne med din tjener Peter, hvem skulle vi vel gå til uten til deg?